1. januar 2023 trer endringen i forskrift om organisering, ledelse og medvirkning i kraft, med endringer som berører krav til og bruk av bedriftshelsetjenesten. De endringene som trer i kraft i 2023 presiserer i en større grad enn tidligere at bistanden fra bedriftshelsetjenesten skal være relevant inn mot virksomhetens arbeidsmiljø og derfor arbeidstakernes eksponeringer. Endringen har som formål å gjøre at bistanden som gis fra bedriftshelsetjenesten skal være målrettet opp mot risikoforholdene i virksomheten og hvordan man jobber forebyggende for å ivareta et fullt forsvarlig arbeidsmiljø. Det er arbeidsgivers ansvar å både sørge for tilknytning og for riktig bruk av bedriftshelsetjenesten. Når en slik endring kommer, kan man fort bli usikker på hva dette vil bety i det praktiske arbeidet. I dette webinaret vil vi gå gjennom hvilke endringer det er snakk om, og hvilken praktisk betydning dette har for din virksomhet. Hei, og velkommen til dagens webinar hos oss i Grønn Jobb. Dagens agenda er hva mindre bedrifter må vite om bedriftshelsetjeneste fra 2023. Når det er sagt, så vil også innholdet i dagens webinar passe for større virksomheter med mange ansatte, dersom risikoforholdene i virksomheten tilsier at man er pålagt å være tilknyttet en godkjent bedriftshelsetjeneste. Vi har satt av tiden fram til klokken 10.30, og på slutten av webinaret så har vi satt av tid til å svare på spørsmål som dere har mulighet til å sende inn gjennom chatten i løpet av denne sendingen. Med oss i dag på chat så har vi Ann-Helen. Agenda for dagens webinar er at vi skal se litt nærmere på hva er bakgrunnen for endringene i lov og forskrift. Hva er selve endringene? Kort om bedriftshelsetjenesten sin rolle. Og hvilken praktisk betydning dette har for bedrifter. Og litt tips hvordan dere bør jobbe videre med samarbeidet med tilknyttet og godkjent bedriftshelsetjeneste. Men la oss først se litt på bakgrunnen for endringene. Nå er det slik at arbeidsmiljø, det handler om selve arbeidet som utføres på den enkelte bedrift. Arbeidet handler i tillegg om hvordan man planlegger, organiserer og utfører arbeidet. Nå er det slik at helt siden arbeidsmiljøloven kom slik vi kjenner den i dag, så har Statens arbeidsmiljøinstitutt, eller STAMI, forsket på og gitt oss kunnskap om arbeidsmiljøets betydning. Man har sett at det foreligger et betydelig forbedringspotensial for å forebygge arbeidsrelatert sykefravær og frafall fra arbeidslivet. Partene i arbeidslivet, og da tenker jeg på arbeidsgiver, arbeidstakerorganisasjoner, Arbeidstilsynet, NAV og andre offentlige instanser, har sett potensialet i tverrfaglig samarbeid og sett behov for mer treffsikre tiltak inn mot arbeidshelse, arbeidsmiljø og sikkerhetsarbeid. Nå er det jo slik at veldig mange virksomheter jobber godt med eget arbeidsmiljø, men man har sett at med mer kunnskap kan man oppnå større effekt av dette arbeidet. Nå er det slik at man har et lovverk som regulerer hvordan man skal jobbe for å ivareta et fullt forsvarlig arbeidsmiljø, som både er meningsfullt, helsefremmende og skal gi full trygghet for fysiske og psykiske skadevirkninger. Her har man blant annet Arbeidstilsynet, som har utviklet en arbeidsmiljømodell som sier noe om ulike arbeidsbetingelser som påvirker oss i selve arbeidet. Alle virksomheter, uavhengig hva slags bransje man har, har organisatoriske arbeidsbetingelser,
Og man har også arbeidsbetingelser som kan være ulike i avhengig av hvilken bransje man er i, som kan være fysiske, det kan være kjemiske, ergonomiske, biologiske og psykososiale arbeidsmiljøfaktorer som man er nødt til å kjenne til når, for å treffe med sikre tiltak for å jobbe systematisk inn mot helse, miljø og sikkerhetsarbeidet. Så har vi i tillegg en forskrift som heter internkontrollforskriften, som er en type brukermanual for virksomheter, hvordan man gjennom å følge på en måte kapittel 5 i internkontrollforskriften, gir en oppskrift hvordan man kan jobbe planmessig med det systematiske helse, miljø og sikkerhetsarbeidet. Så har man i slutten av 2018, da signerte partene i arbeidslivet en ny IA-avtale. Tidligere var det slik at enkelte virksomheter måtte tegne da en avtale om inkluderende arbeidsmiljø, men nå gjelder den avtalen for alle norske virksomheter uavhengig av størrelse. Hovedmålsettinga i den nye avtalen er at så mange skal jobbe så mye som mulig, så lenge som mulig. Man så også viktigheten da å ha fokus på tiltak for å forebygge da sykefrafall og frafall fra arbeidslivet. Et av de satsningsområdene var da å sette fokus og sette midler på å bygge kunnskap for bedrifter, for verneombud, for bedrifthelsetjenester, på hvordan man mest mulig treffsikkert kunne jobbe med tiltak for å styrke da både arbeidshelse, arbeidsmiljø og sikkerhetsarbeid i virksomheter. Det man har utviklet, det er blant annet en arbeidsmiljøportal, som nå består i litt i underkant av 20 bransjer der man finner informasjon om risikofaktorer og hvordan man kan jobbe systematisk med riktige tiltak for å oppnå best mulig effekt. I tillegg så har det blitt utviklet da verktøy, sånn som en bra dag på jobb og arbeidsmiljømodellen, som også er verktøy som jeg anbefaler da både små og mellomstore virksomheter å kjenne til. En viktig part i dette arbeidet er da bedriftshelsetjenesten. Og nå skal vi da se litt nærmere på hvilken endringer som er gjort i regelverket som omhandler både bedriftshelsetjenesten, men også hvordan bedrifter da skal jobbe i samarbeid med bedriftshelsetjenesten. Vi har både arbeidsmiljøloven og en forskrift som heter forskrift om administrative ordninger, som jeg skal snakke litt om senere i webinaret. Men nå skal vi se på forskrift om organisering, ledelse og medvirkning, da kapittel 13. Kort fortalt så er det i denne forskriften, som du blant annet finner da på Lovdata eller på Arbeidstilsynet sine sider, så kan du finne informasjon om hvilke virksomheter som er lovpålagt å være tilknyttet av en bedriftshelsetjeneste. Og her er det visse næringsgrupper som er pålagt, og det er spesielt da risikoforholdene i virksomheten som sier noe om man er pålagt eller ikke. Det kan også være sånn at deler av aktivitetene i din virksomhet kanskje faller utenom det å være tilknyttet av en bedriftshelsetjeneste, men det kan også være sånn at det er delaktiviteter i virksomheten som sier at du må være tilknyttet. Hvilke bransjer som er pålagt å være tilknyttet av en bedriftshelsetjeneste, vil da være oppe til endring hvert sjette år. Men per dags dato så er det ikke noen endring fra 2023, hvilke bransjer som er lovpålagt å være tilknyttet av en bedriftshelsetjeneste. Nå er det også sånn at det er faktisk da arbeidsgiver sitt ansvar å tilknytte seg en bedriftshelsetjeneste. Så nå skal vi se på hvilken måte bedrifter og arbeidsgiver bør sørge for å benytte bedriftshelsetjenesten. Og da er det i forskrift om organisering, ledelse og medvirkning,
kapittel A til H, gjort enkelte endringer som spesifiserer at tiltaka som på en måte bedriftene skal sørge for at bedriftshelsetjenesten bistår med, skal på en måte være målrettet. Og la oss se på noen eksempler på endringer som har blitt gjort i forskriften. Og da fokuserer jeg på den kolonna hvor det står etter. En av tingene som arbeidsgiver skal sørge for at bedriftshelsetjenesten da bistår med, det er å fremme forslag om forebyggende tiltak, og sammen da med virksomheten arbeide med tiltak som reduserer risikoen for helseskade forårsaket av selve arbeidet. En annen endring som er gjort er at arbeidsgiver skal sørge for at bedriftshelsetjenesten også bistår i arbeidet med å overvåke og kontrollere arbeidstakernes helse under hensyn til arbeidssituasjon og foreta nødvendig oppfølging. Og her er spesifisering gjort spesielt i de tilfeller der det følger av lov eller forskrift. Så kan jo da spørsmålet være, ja, hvor finner jeg det i lov og forskrift når man må gjennomføre da for eksempel målrettet helseundersøkelser? Da kan du bli ett kapittel videre i forskrift om organisering, ledelse og medvirkning til kapittel 14, så vil du få informasjon om når man da er pliktig til å tilby da målrettet helseundersøkelser til de ansatte. Eksempelvis kan være her hvis man eksponeres for støy, vibrasjoner, kjemikalier, bergarbeid, dykking og så videre. Videre så er det nå lagt til en tilføring at det kan være begrunnet ut fra et arbeidshelseperspektiv, eller man skal gjennomføre en målrettet helseundersøkelse når virksomhetens risikovurdering tilsier dette. La oss nå da se på de neste endringene. Det er da at arbeidsgiver skal også sørge for at bedriftshelsetjenesten kan bistå med individuell tilrettelegging, og det her gjelder da spesielt opp mot for eksempel sykefraværsoppfølging i henhold til arbeidsmiljøloven kapittel 4-6. Videre så er det en naturlig del av bedriftshelsetjenestens rolle å bistå med informasjon og opplæring om relevant da arbeidshelse, arbeidsmiljø og sikkerhetsrisiko og aktuelle tiltak man kan iverksette da på virksomheten. Så er det litt videre da med hvilken praktisk betydning betyr de endringene da i lov og forskrift. En av disse endringene betyr at det skal da i samarbeid med bedriftshelsetjenesten være utarbeidet en samarbeidsplan eller en, noe man ofte kaller en plan for bistand. Og den skal da være utarbeidet i samarbeid med virksomhet og trekk da gjerne da med verneombud og, eller ansatte da på utforming av den planen for bistand. Og nå er det sånn at de aktiviteter som gjennomføres i samarbeid med bedriftshelsetjenesten, de skal være behovsvurdert ut fra risikoforhold i virksomheten inn mot arbeidsmiljø, arbeidshelse, og eventuelt da helseskader forårsaket av arbeidet. Aktivitetene de skal i tillegg være konkrete, de skal være tidsfestet, og de skal være basert da på kunnskap om arbeidshelse, arbeidsmiljø og sikkerhet inn mot den enkelte bransje. Før vi går videre i programmet, så la oss nå se en liten video om hva som er BHTs rolle, og hva er egentlig en bedriftshelsetjeneste. Bedriftshelsetjeneste, eller BHT som forkortelsen sier, er en rådgivende tjeneste bestående av helse- og vernepersonell med solid fagkompetanse innen helsemiljø og sikkerhetsarbeid. Det er leder som har ansvaret for arbeidsmiljøet og HMS-arbeidet. BHT er din rådgiver i dette arbeidet og fungerer som et viktig virkemiddel i HMS-arbeidet. Det er risikoforholdene i ditt arbeidsmiljø som bestemmer om du skal ha en bedriftshelsetjeneste. Dette kan være risiko i form av både fysiske og psykiske belastninger.
Din virksomhet kan derfor få pålegg fra Arbeidstilsynet om å knytte seg til en godkjent bedriftshelsetjeneste. Det er også beskrevet i forskrift om organisering, ledelse og medvirkning hvilke næringer som er pålagt å være tilknyttet en godkjent bedriftshelsetjeneste. Men vår erfaring er at også bedrifter utenfor lovkravet nyter godt av en BHT-tilknytning. Hvorfor det? Jo, fordi BHT kan hjelpe deg med å forstå kompliserte HMS-rutiner og krav. BHT gir deg gode råd for å både være mer effektiv i HMS-arbeidet, slik at lønnsomheten øker. BHT gir deg tilgang til en rekke helsetjenester som bidrar til tryggere arbeidsmiljø, som i neste omgang fører til økt trivsel på arbeidsplassen. Nå nevnte jeg innledningsvis at det også har skjedd litt endringer i arbeidsmiljøloven rundt da bedriftshelsetjenesten og en tydeliggjøring av bedriftshelsetjenestens mandat. Og dette er at bedriftshelsetjenesten da skal bistå arbeidsgiver, arbeidstagerne, arbeidsmiljøutvalg og verneombud med å skape et trygt arbeidsmiljø som fremmer god arbeidshelse. Det som jeg også har lyst til å legge til her er at bedriftshelsetjenesten skal ha en fri og uavhengig stilling i saker som omhandler arbeidsmiljø. Så hvis vi da går litt grann videre og ser på bedriftshelsetjenesten sin rolle og hvordan på en måte arbeidsgiver bør sørge for å benytte bedriftshelsetjenesten, så er bedriftshelsetjenesten sitt ansvar blant annet å bistå med løpende kartlegging av arbeidsmiljø. Det innebærer blant annet å kartlegge da arbeidsmiljø, overvåke prosesser som kan forårsake da helseskade. En annen viktig ting som er tydelig spesifisert da med endringene og økt arbeidsmiljøsatsning, det er at bedriftshelsetjenesten i samarbeid med bedrift skal fremme forslag om forebyggende tiltak opp mot både arbeidshelse og hva som kan påvirke arbeidsmiljø og sikkerhetsarbeidet. Har man sett at det er høye risikoforhold i virksomheten etter en for eksempel kartlegging og risikovurdering, så skal vi sammen med virksomheten kunne bistå med utarbeidelse og endringer av rutiner og instrukser. Det kan for eksempel være bruk av kjemikalier, bruk av maskiner og andre arbeidsprosesser. Bedriftshelsetjenesten skal også sørge for å ha god kompetanse om hvilke arbeidsbetingelser som påvirker et arbeidsmiljø. Det som har et høyt fokus nå, det er hvordan man organiserer selve arbeidet. Det er høyt fokus på det med manuelt arbeid og det psykosociale arbeidsmiljøet. Videre så skal bedriften også ha kunnskap og sørge for at bedriftshelsetjenesten da er med på å overvåke og kontrollere arbeidstakernes helse. Og her er det jo da viktig at man gjør det i henhold til da lov eller forskrift, ut fra et arbeidshelseperspektiv, eller dersom kartlegging av risikovurderinga tilsier at man skal gjennomføre en helseundersøkelse. Videre så vil det kunne være å bistå med individuell tilrettelegging. Dette kan eksempelvis være i forbindelse med sykefraværsoppfølging, men det kan også være eksempelvis arbeidsplassvurderinger, både individuelt eller samlet i gruppe. Så skal også bedriftshelsetjenesten gi informasjon basert på risikoforhold og kunnskap som da skal gi relevant arbeidshelse, arbeidsmiljø og sikkerhetsinformasjon hvordan ivareta et sikkert arbeidsmiljø. Vi skal også være tilgjengelig, ikke både for arbeidsgiver, men også bistå med henvendelser fra arbeidsmiljøutvalg, verneombud og arbeidstakere. Så hvis vi skal se litt nærmere på hvordan en bedriftshelsetjeneste skal, etter endringer blant annet i forskriftene, jobbe inn mot bedrifter, så skal på en måte den bistanden som gis være behovsbasert. Og det innebærer at en bedriftshelsetjeneste
kan nødvendigvis ikke gi lik bistand til alle medlemsbedrifter. Her er det sånn at ulike bransjer vil kreve ulike tilnærminger. Bedriftshelsetjenesten plikter i tillegg å innrette sin bistand med utgangspunkt i de risikoforholdene som har utløst plikt til å tilknytte seg en bedriftshelsetjeneste. Videre så skal den bedriftshelsetjenesten som dere tilknytter samlet sett ha bransjebasert kunnskap, slik at den bistanden som gis er rettet mot de risikoforhold i virksomheten da, som utløser plikt til bedriftshelsetjeneste. Og hovedfokus er at vi i tillegg skal ha fokus på det helhetlige, forebyggende arbeidet inn mot arbeidshelse, arbeidsmiljø og sikkerhetsarbeid. Nå er det arbeidsgiver og ansatte og vernetjeneste som på en måte har det overordnede arbeidet å sørge for et fullt forsvarlig arbeidsmiljø i egen virksomhet. Internkontrollforskriften sier noe om hvordan man skal jobbe systematisk, så noen konkrete eksempler på tjenester bedriftshelsetjenesten kan bistå med i dette arbeidet er for eksempel kartlegging og risikovurdering, det kan være vernerunde, sykefraværsoppfølging, det kan være yrkeshygieniske målinger av for eksempel støy eller forurensninger i arbeidsatmosfære, målrettet helsekontroller, det kan være bistand til å utforme da HMS-systemet og gi bistand til hvordan på en måte bygge opp instrukser og rutiner. Og vi vil også kunne på en måte gi bedriftsintern eller opplæring slik vi gir i dagens webinar om faktorer som påvirker arbeidsmiljøet. I et tidligere webinar så hadde vi besøk av Arbeidstilsynet og snakket om arbeidsmiljø. Nå skal vi høre på hvilken måte avdelingsdirektør Stig Magna Løvås og Arbeidstilsynet mener om hvordan bedrifter bør benytte bedriftshelsetjenesten. Bedriftene bør bruke bedriftshelsetjenestene for hjelp til dem selv ikke har nok kunnskap om for å ivareta ansvaret sitt for at arbeidsmiljøet i bedriften er fullt forsvarlig. Og da er det viktig at de gjør avtale med en bedriftshelsetjeneste som har kunnskap om den typen virksomhet som de driver i den virksomheten. I noen bransjer så er bransjerisikoen vurdert å være slik at det er krav om at alle skal ha avtale med BAT. I andre så kan det være at virksomheten selv ser at her trenger vi mer kompetanse enn vi selv har, og dermed frivillig tilknytte seg en BAT. Og så er det sånn at en avtale med BAT, om den er lovpålagt eller frivillig, så er ikke poenget med den at noen skal vise oss i Arbeidstilsynet at de har gjort en avtale, så dermed så er kravet oppfylt. Når vi i Arbeidstilsynet kommer på tilsyn, så er vi opptatt av at samarbeidsplanen mellom bedriften og bedriftshelsetjenesten er så konkret at den sier noe om hva skal bedriftshelsetjenesten hjelpe virksomheten med, og når skal de gjøre det løpet av året. Og det bør i hver virksomhetens egeninteresse at de får mest mulig nytteverdi ut av de pengene de bruker på bedriftshelsetjenesten. Og også at årsrapporten, når den skal leveres, så viser den hva de faktisk har gjort i henhold til planen gjennom året, og hva som ikke er gjort. Og sånn at de også får innspill på hvilke tiltak bør de fortsette å jobbe med. Så det er egentlig det reelle materielle samarbeid med virksomheten og bedriftshelsetjenesten er det viktigste. Ikke at de har signert et papir om at de har en avtale med en bedriftshelsetjeneste. Og det er det som gir bedriften valuta for pengene når de først har engasjert en bedriftshelsetjeneste. Så med den kunnskapen og den informasjonen jeg har gitt da hittil i webinaret, hvordan omsetter man det her til handling? Jo, det aller viktigste nå er faktisk da å prioritere og sette av tid til årlig møte med bedriftshelsetjenesten. Og husk, man kan når som helst ta kontakt med bedriftshelsetjenesten for å enten da utarbeide eller gjøre endringer for plan for bistand. Videre så vil jeg jo anbefale da virksomheter å
utforme da et HMS-årsskjul, slik at man da systematisk kan følge opp både aktiviteter der hvor bedriftshelsetjenesten bistår, men også da bedriftsinterne aktiviteter. Jeg har også gitt litt veiledning i dagens webinar om hvem som har ansvar for arbeidsmiljø, og her er det ikke bare arbeidsgiver og bedriftshelsetjenesten, men også de ulike rollene som du ser på denne figuren. Så er det også sånn at hva kan man da oppnå med et godt samarbeid med bedriftshelsetjenesten? Jo, det er mer fornøyde og motiverte ansatte, et bedre arbeidsmiljø, lavere sykefravær, frafall fra arbeidslivet og ulykker, og dermed lavere kostnader. Vi får ofte spørsmål om hva en bedriftshelsetjeneste kan bistå med fra virksomheter. Nå skal vi se en kort video om hva en bedriftshelsetjeneste kan bistå med. Hva ligger i det lovpålagte kravet om bedriftshelsetjeneste? Først og fremst er det bransjen du jobber i som bestemmer om dere er pålagt å være medlem av en bedriftshelsetjeneste. Og det er uavhengig av antall ansatte. Men hva skal minimum til for å dekke det lovpålagte kravet? Jo, du må jo først ha en kontrakt som viser at bedriften deres er medlem av en godkjent bedriftshelsetjeneste. Sammen med bedriftshelsetjenesten blir det også lagd en plan for bistand. Dette er rett og slett en handlingsplan som forteller hvilke aktiviteter bedriftshelsetjenesten skal hjelpe dere med. Dette kan for eksempel være helsekontroller, risikovurdering, sykefraværsoppfølging, vernerunder, eller at vi hjelper dere med å sette opp HMS-systemet. Og etter hver periode så lages det en årsrapport. Dette blir da en årlig rapport som viser hvilke aktiviteter som er utført, og eventuelt status på disse. Disse tre dokumentene, kontrakten, plan for bistand og årsrapport, kan Arbeidstilsynet etterspørre i et eventuelt tilsyn. Alle bedrifter har ulike behov for hjelp og oppfølging. Derfor starter et medlemskap i Grønnjobb med en kartleggingssamtale der vi tilpasser oppfølging og aktiviteter til din bedrift. Hos Grønnjobb dekker medlemskapet enkelt det lovpålagte kravet. Og har du behov for ekstra bistand eller tjenester, så er våre fagpersoner klare til å hjelpe deg. Så kort summert, hva som er de viktigste endringene med bruk av BOT i 2023, det er jo det at sammen med bedriftshelsetjeneste da utarbeide en plan for bistand som er basert på de risikoforholdene som er i virksomheten, slik at tiltakene man setter ned er forebyggende med fokus på både arbeidshelse, arbeidsmiljø og hvordan forebygge på en måte da å bygge opp en god sikkerhetskultur. Kim, Jonna, Kristin, Krister og Magnus, hvis jeg husker alle navnene riktig nå, er alle daglige ledere i mindre bedrifter som har tilknyttet seg Grønn jobb som bedriftshelsetjeneste. Nå skal vi straks se en video om hvorfor. Husk at du kan sende inn svar på chatten. Vi er straks tilbake. Grønn jobb gjør med sine tjenester at jeg kan fokusere på de tingene jeg er god på. For de er gode på det, og jeg er god på å skaffe jobb til de ansatte. Og da får jeg mer tid til det. Det viktigste med å bruke Grønn jobb som bedriftshelsetjeneste er at de er tilgjengelig, og at de har flere tjenester innenfor området bedriftshelsetjeneste og HMS, som gjør at det er lett å bruke dem som en partner på vårt arbeid. Hos Grønn jobb så bruker vi bedriftshelsetjenesten og er veldig fornøyd med det, for der får vi oppfølging på helsesjekker, vi bruker kurser og vi bruker fagbanken. Helsekontroller er viktige for våre ansatte, så vi kan fange opp eventuelle helseplager på et tidlig stadie. Og da har vi en fin løsning fra Grønn jobb, hvor de kommer hit til oss og gjennomfører helsekontrollene. Det er veldig smidig og sparer vårs for mye tid. Hvis det kommer nye regler fra arbeidstilsynet, reformatilsynet, det er Grønn jobb, man sier på et måte, vår rygg for at de sørger for alle de kontroller, alle de systemer som skal settes på plass. Så de hjelper oss med dette. Grønn jobb bidrar til å gjøre vår hverdag enklere ved å kunne bistå i vårt daglige HMS-arbeid ved at vi har kunnskapen som kreves, og vi kan forespørre ved behov hvis spørsmål dukker opp.
Som daglig leder I en liten bedrift det mange oppgaver å passe på. Derfor så det viktig å ha gode hjelpemidler til å lette den type jobb som HMS-arbeidet Og det får jeg hos Grønn jobb. Hverdagen uten grønn jobb hadde jo vært litt vanskeligere, for da det så mye jeg må finne ut av selv hele tiden. Grønn jobb, det jo veldig viktig leverandør. Jeg må si at det har blitt veldig rolig, og jeg får bedre tid for at jeg kunne ta vare på mat, jeg kunne ta vare på kunder, og jeg kunne ta vare på ansatte. Hei! Nå vi litt over tiden. Vi har fått inn et par spørsmål som jeg ønsker på en måte å svare på. Og det første spørsmålet fra Terje Gulliksen. Han stiller spørsmålet, hvilken grad NAV involvert I endringene? Opplever at de ofte lite fleksible med tanke på tilrettelegging ved sykdom, skade og tilrettelegging. Nå det sånn at jeg innledningsvis nevnte det at det på en måte part arbeidslivets parter som på en måte bidragsytere selvsagt at det på en måte kommer endringer og spesifiseringer I lov og forskrift. En av de endringene det jo blant annet at opplever du på en måte arbeidet inn med ansatte inn mot for eksempel NAV som vanskelig, så også mulighet å spørre om da råd og veiledning fra bedriftshelsetjenesten på hvordan på en måte du best mulig måte kan benytte tiltak, som arbeidsrettet tiltak og andre tiltak som NAV har I sitt register, inn mot da blant annet sykefraværsarbeid. Så det da neste spørsmål, skal vi se. Da det spørsmål fra Guro. Da må jeg bare se på Anna-Helene om det var neste spørsmål. Ja. Guro har spørsmålet. Her det mange gode tips om hva en bedriftshelsetjeneste kan bidra med. Men det krav om aktivt arbeid utover deltagelse på AMU, der BOT rådgiver, men ikke stemmeberettighet? Slik jeg forstår, så da spørsmålet om bedriftshelsetjenesten da skal bistå utover arbeid med AMU. Ja, det jo da risikoforholdene og I virksomheten som avgjør litt grann det, og hvilken kunnskap på en måte arbeidsgiver faktisk da har I bruk av bedriftshelsetjenesten. Så jeg vil anbefale å se litt nærmere på forskrift om organisering, ledelse og medvirkning, hvor det står kapittel 13, hvor det står om når skal arbeidsgiver benytte da bedriftshelsetjenesten. Det var de spørsmålene som hadde kommet inn. Dersom det kommer flere spørsmål inn I chatten I etterkant eller via e-post, så skal vi svare på dette. Så jeg håper med dette at vi klart å svare på spørsmålene. Hvilken betydning har endringene opp mot BOT I 2023? For bedrifter. Jeg ønsker dere et fortsatt godt nytt år og en fortsatt fin arbeidsdag. Ha det bra! Håper du likte dagens webinar. Vi ønsker stadig å forbedre oss, og I den anledning trenger vi råd fra deg. Vi setter stor pris på om du kan svare på evalueringen nedenfor.